Hei alle sammen, i dag så kommer jeg til dere med den looken her. Det er en sota liner med litt sånn freshe knæsjelepper. Leppene er en annen vri på den typiske røde leppen nå til jul. Så hvis du er nysgjerrig på hva slags produkter jeg har brukt, og hvordan jeg har gjort det her, så fortsett veldig gjerne å se på. Det første jeg gjør er å ta Urban Decay sin Eyeshadow Primer Potion i fargen Eden. Den tar jeg selvsagt over hele lokket. Så for at det ikke skal streke seg, så tar jeg bare en blanding av Matte Mallow og Matte Lombardi fra The Balm sin Meet Matte Nude Palette. Det legger jeg veldig lett med Sigma sin E40 kost. Lineren jeg bruker er Makeup Geek sin Immortal. Det er en super, super svart gel liner. Og den bruker jeg med en... Dette er bare en sånn type nail art kost som jeg kjøpte på eBay for en liten stund siden. Da er det bare å legge en bitteliten ving. Ikke fylle den ut, men du vil kun ha den nederste delen. Green eyes, red lips, total package, I wrap the gift. She only 5'5", but she like them tall. Heels on, take them off. Probably be the coldest... Du trenger ikke gjøre det for nøye på toppen her, for det skal vi uansett sote ut en del. Tar jeg Sigma E20 kost, så går jeg tilbake til The Balm palette mitt, og da tar jeg en blanding av Matte Wood, Matte Garcia og litt Matte Rosen. Da bruker jeg bare det til å sote ut øverst her. Og det her er bare å ta seg god tid til, sånn at det blir fint. Jeg fokuserer mest matte wood helt nederst for å sote ut det svarte. Og så jo mer jeg opp jeg nærmer meg, så tar jeg litt mer av matte Garcia. Og så til slutt så blander jeg ut med litt av matte Rosen. Men ingenting skal være hardt. Bortsett fra helt nederst ved vippekanten. Åpne gjerne øynene og se rett inn i speilet, bare for å se hvordan det ser ut. Så stopper du når du synes at det er sota nok. Jeg kjenner at det her er sota nok akkurat nå. Så jeg skal gjøre akkurat det samme på det andre øyet. Så tar jeg Urban Decay sin Naked Basics palette, nummer 1. Så tar jeg Venus, som er helt ytterst. Og den skal jeg bruke til å highlighte. Og da bruker jeg... Det er kosten som kommer Naked 2-palettet til Urban Decay. Det store, altså. Så tar jeg og krøller vippene mine, og så tar jeg Aiko sin Lengthening Skinny Brush Mascara. Dere klarer å krølle vippene og ta på mascara nå, det er jeg helt sikker på. Så da ses vi når ansiktet skal på. Så til ansiktet så begynner jeg med Benefits The Professional. Når primeren har sunket inn, så tar jeg Lancôme sin Miracle Cushion i Pure Porcelain med Real Techniques sin Contour Brush. Denne er helt super å putte ned i den svampen og buffe inn. Og så for å dekke til litt sånn små urenheter og sånn, så tar jeg MAC sin Pro Longwear Concealer i fargen NC15. Så tar jeg Urban Decay sin Naked Skin Concealer, og dette er Light Warm. Jeg MAC sin Prep and Prime. Jeg forguder den her. Så tar jeg Bare Mineral sin Full Flawless Face. Kost er stor, og den dekker mye. Nothing,
Express. Liker dere lyden når mail kommer, eller? Da går jeg over til bryna. Og da skal jeg først gre gjennom bryna mine med Urban Decay sin Brow Beater. Dette er fargen Taupe. Det har ikke så mye å si. Men den her er så sykt god. Så børste jeg godt gjennom bryna mine for å få farge og for å sette dem på plass med Urban Decay sin Brow Tamer i fargen Taupe. Til sist da, så fyller jeg inn der det trengs med MAC sin Eyebrows i Fling. Så tar jeg i det masket sin Herin. Dette er en øynskygge hvis du har lyst til å sjekke den ut. Og med den så bruker jeg Sigma sin F35 kost. Så til highlight så bruker jeg The Balm sin Mary Luminizer. Den her er så nydelig. Det er en så stor favoritt. Og med den så tar jeg Bdellium Tools 940 kost. Og til blush så tar jeg MAC sin Pro Longwear Blush i Whole Lotta Love. Perfekt. Perfekte vinterblushen, altså, dere ser det etterpå, håper jeg virkelig, den er så, så fin. Og med den så tar jeg Sigma sin F15 kost. Dette er en utrolig pigmentert blush, noe som er helt supert, men da er det veldig greit med Duo Firebrick kost, så du ikke får på for mye. Så til å på en måte sette sminken, jeg tror ikke dette er en makeup setter, men jeg liker å bruke den, den lukter veldig godt, og alt smelter jo veldig nydelig sammen. Dette er Inglot sin Refreshing Face Mist. Den her er Combination to Oily Skin. Den er så god. Den lukter så godt. I dag så vil jeg gjøre litt annerledes. Det er veldig vanlig med røde lepper nå i julen. Så jeg kommer til å ta Sleek sin Matte Me, og dette er i fargen Fandango Purple. Der kom det en mail til. My happy little pill, take me away. Dry my eyes, bring color to my skies, my sweet little pill, take my hunger, lie within, no mercy. Det var hele looken jeg hadde til dere i dag. Jeg synes det her, jeg brukte den her forresten i går faktisk, på shopping. Og jeg synes dette er en veldig enkel look, veldig fin med sånn sota liner og knæsje lepper. Jeg synes det passer. Det passer så bra sammen, det blir ikke for mye av noen ting, men samtidig så er det litt sånn spennende. Så jeg håper dere likte looken. Hvis dere gjør det, gi den gjerne en stor tommel opp og abonner på kanalen min under her, så ses vi i neste video. Ha det!